Skal du se her, Goggen, her er noen av de gamle familiealbumene våre. Det er en ting jeg har lyst til å vise deg her, ser du. Nå skal vi se her. Ja, se her, Goggen. Se på det bildet der, du. Har du vært araber, eller? Hva du mener? Nei,